sterkstarten, og vi er i gang. Hynerask ut der, 3, Viva Yankee, 4, Caracciola Haas. 4, Caracciola Haas til tet foran 3, Viva Yankee, med som tredje sten, Maya News. Bak der 5, Traveling Harbor, først i anspor, nummer 2, Ambrosius D. Deretter på innerspor 6, Maze Moonlight, avslutter 7, her i Trotter S. På den første langsiden med 4, Caracciola Haas i føringen, har bak seg 3, Viva Yankee, deretter nummer 1, Maya News, fram ved anspor, da nummer 2, Ambrosius D. Fjerde innvendig har 5, Traveling Harbor, fartsetter fra køen 7 her i Trotter S. Første 5 gikk etter 18. Bedagelig for 4, Caracciola Haas, om vi har lov til å si det. Fram utvendig kommer 7 her i Trotter S. I rygg på lederen sitter 3, Viva Yankee. Tredje innvendig 6, Maze Moonlight. Annen utvendig 2, Ambrosius D. Tredje utvendig da for 6, Maze Moonlight. Tredje innvendig var det 1, Maya News. Avslutter gjør 5, Traveling Harbor. 1200 meter igjen av V5-2 med 4, Caracciola Haas, 7 her i Trotter S som de to første. Nummer 3, Viva Yankee, lederyggen, andre utvendig 2, Ambrosius D, første 1000 etter 19.5. Rundt igjen for nummer 4, Caracciola Haas i teten, har utvendig 7 her i Trotter S. Ryggleder 3, Viva Yankee, andre utvendig har vi 2, Ambrosius D, tredje innvendig 1, Maya News, tredje utvendig 6, Maze Moonlight, siste innvendig 5, Traveling Harbor. Fortsatt 4, Caracciola Haas i føringen, nummer 3, Viva Yankee, sitter i ryggen. Utvendig 7 her i Trotter S, andre utvendig for 2, Ambrosius D, klar til angrep bak den her 6, Maze Moonlight. Deretter har vi nummer 5, Traveling Harbor, bak en Maya News. 4, Caracciola Haas, nedover den siste langsiden, har utenfor seg nummer 7 her i Trotter S. I rygg på lederen har vi nummer 3, Viva Yankee. Andre utvendig befinner nummer 2, Ambrosius D, side. Tredje innvendig en Maya News, fullt av 5, Traveling Harbor, sist i anspor, nummer 6, Maze Moonlight. Rundt den siste svingen så har vi 4, Caracciola Haas i teten, har utvendig nummer 7, Harry Trotter S, som er med. Klar er også nummer 2, Ambrosius D, som setter fart deretter, nummer 3, Viva Yankee. Ut i oppløpet med 4, Caracciola Haas, fremdeles i teten, har en lengde og vel, så det heter 7 her i Trotter S, så stikker 4, Caracciola Haas. 4, Caracciola Haas, og Tom Erik Solberg triller ball i hatt med konkurrentene. Nummer 4, Caracciola Haas, avslutter siste 1000 etter 13 og en halv, vinner foran 3, Viva Yankee, deretter 7 her i Trotter S.